Svein. Han skal geleide oss oppover på Tila. Prate litt om området og så videre. Slik at vi beregner kanskje et kvarter eller noe sånn 20 minutter på vei oppover dit. Og så blir det selve avdukninga da klokka 12. Ok, velkommen til markeringa av det siste ferdige prosjektet til sammen i friluft, nemlig at Pila, eller Pilen som fjellet også heter, eller egentlig heter, har fått seg Varde og utkikksbenka. Og spørsmålet melder seg naturligvis, hvorfor en Varde og hvorfor i alle dager på Pila? For å skjønne det, så er vi nødt til å begynne med fjellet. Mange vil kanskje si at Pila ligger nå bare der. På denne siden så har vi Olsfjellet som med sine 107 meter overgår hun i høyde. Og der ligger Sukkertoppen, ruven og arrogant med sine 314 meter. Og som en skarbeviking skrev på nettet, for lengst inntatt og ødelagt av Bergansmafian. Han Ole Jonny Larsen har til og med skrevet i Nytt i uka i sin serie om oppveksten i Skarbevika at Pila er mer som en knaus å regne. Og sånn omtaler aldri en ekte skarbeviking Pila. For Pila er ikke noe kalla som helst slags fjell, hvis det er det dere skulle tro. Selv om hun bare har 102 meter å komme med i høyden, så er hun nesten like brei som Sukkertoppen. Og naturligvis mye bredere enn Olsfjellet. Og de som liker å holde på med forholdsregning, vil derfor kjapt kunne se hvorfor Pila er unik. Og er det breieste fjellet i forhold til høyden. Og mange vil jo kanskje si at det er ikke særlig mye å skryte av, men vi skarbevikinger vet bedre. For nettopp fordi at Pila er så brei og ligger akkurat der hun ligger, så er det den som er selve leveggen til brorparten av bebyggelsen i Skarbevika når vinterstormene står på som verst her ute. Det var en kar på 70-tallet her ute som sa det til meg, at hadde ikke vært på Pila, så hadde vi blåst ut i Aspøyvågen hele bygda. Og han hadde antageligvis rett. Men Pila er også noe mer. Dette her er det eneste fjellet her ute som gir oss to skar. Men Sukkertoppen nøyer seg med å utgjøre den ene halvdelen av storskaret, og Olsfjellet den ene halvdelen av medskaret, så byr Pila som vanlig på seg selv og skjenker ei side til hvert av skarene. Derfor er det Pila som er selve Skarbeviksfjellet. I tillegg er dette fjellet det fjellet som er lettest å komme opp på her ute i forhold til den utsikten du får i gevinst. Fra fjellfoten på Skarbeviksida og opp tar det mellom 5 til 10 minutter. Og utsikten er jo, som dere ser, fantastisk. For mange av skarbevikingene er Pila også synonymt med barndom. For oss som vokste opp i Årolen, som ligger rett nedenfor her, for de av dere som ikke er så bevandret i verdensgeografien, så var Pila en slags merkelig og forlokkende plass. Plutselig etter 5 minutters gange var ingen voksne som kunne se det. Her var det kort vei hjem til tryggheten, men du var likevel uendelig langt hjemmefra. Høydefølelsen var formidabel, spesielt når du sto og vippet med beina på stupkanten ned mot Tuneset. Og vi visste jo at på Sukkertoppen så var det høyere, men der var vi som oftest med foreldrene våre. Her var vi alene. Men Varden skal også være noe mer. Den skal være et symbol på at vi kan få til noe på eget initiativ i disse bydelene, som tidvis har vært sett ned på av de såkalt kondisjonerte. Og som tidvis har fått en stemoderlig behandling av bystyret vårt. Varden kan også gjennom slitet med å få all stein opp hit være en påminnelse om det arbeidet gårdsfolk er ute og holdt på med, i en tid da det enkle, langsomme fysiske arbeidet mot et langt mål langt der fremme, var en del av hverdagen.
Og sist, men ikke minst, håper vi at det vi har gjort her oppe skal gjøre at flere bruker denne perla av et fjell. Nå skal jeg kort si noe om hvordan alt sammen begynte. Det var i fjor sommer at det kom med en nærmest sleivete bemerkning til han Bjørn her om at pila hadde fortjent en varde. Han Bjørn, som er onkel til, han er også vokst opp i skolen og tente naturligvis kjapt på ideen. Jeg fortalte han at det ikke finnes stein å bygge varda på pila, bortsett fra noen gamle steingarer, og at disse ikke kunne røres. Steingarene er kulturminne, sa jeg. Ja, og dessuten så blir det noe feil med å rive ned noe som andre har bygd for å bygge noe selv, sa han Bjørn. Men vi kan jo bygge varden av fjærestein og stein som vi finner rundt omkring på Tunes og langs siden på Sukkertoppen, da, sa han. Og da igjen måtte jo vi passe på å ikke ta stein bare fra en plass, men spre det litt utover, slik at man ikke gjorde et inngrep i det som på fint heter kulturlandskapet. Jeg repliserte naturligvis med at ingen kunne klare å bære så mye stein fra området ned på Tuneset og opp på pila. Og etter noen uker, og jeg glemte bare hele greia. Etter noen uker så ringte han Bjørn og sier at jeg har fått opp nesten 100 stein. Hva tid vi begynner? Og da skjønte jo jeg at ordet fanget, som de sier. Og var jo nødt til å hive meg på. Men med min rygg og min fysikk forstod jo jeg ganske raskt at min oppgave var å være en tatt byggmester. Der jeg kunne være til stede med råd, vedrørende muring og så videre. Og naturligvis delta sterkt i muringa. Pila skulle få si takk uansett. Og her er det fysiske fakta når det gjelder varden på pila. Varden består av stein og sement. Man er ikke hul inni, men har stein og betongmasse tvers gjennom. Der er ca. 3,7 tonn stein i den. Og ca. 1,7 tonn sement. Noe som gir en estimert totalvekt på ca. 5,5 tonn. Eller det samme som 4 personbiler. Massa har vært fraktet opp gjennom over 100 turer fra strandsona til toppen av fjellet, og de lengste bæreøktene har vært på 9 timer sammenhengende. Bare toppstein veier 90 kilo, og sidestein vi henter fra siden på Sukkertoppen veier nesten like mye. Alt dette er fraktet opp på én rygg. Og er det noen som virkelig skal hedres i dag, så er det han som eier den ryggen, nemlig han Bjørn Sætre. Et underliggende poeng at de som kommer til å se varden her oppe best av alle innbyggerne i Ålesund, det er ikke folk fra Skarpebika, vi ser det. Og heller ikke fra Hessa. Nei, det er folka fra Aspøya. Fra Kvennaneset ser du han faktisk best. Der du ser han best er faktisk fra boligen til han Lasse Huse. Kultursjefen vår. Jeg har faktisk selv vært i hagen til han Lasse uten at han har visst om det, for å sikre at han har den beste utsikten. Der traff jeg forresten kona hans. Og når jeg traff henne, så sa hun hei. Det kom en fremmed mann inn i hagen. Og jeg sa hei, jeg er her oppe for å se om han Lasse kan se varden som vi bygger opp på pila. For det er jo et poeng, sa jeg. Og er det, sa hun. Når jeg fortalte dette til min egen kone, så sa hun, ja, men da har hun jo vært og presentert det som en bygdetull. Som sagt, vi fjerner til og med noen trær her nede for at han også skulle få dine utsikter. Og når du kan sitte i steinbågen og ha den beste utsikten i hele Ålesund til en varde som er bygd av to skarve vikinger, da er du kultursjef. Så må jeg få lov til å presentere vardavdukerne våre. Det er han Lasse Huse, oppvokst i steinbågen, og som mange sier, den minst snobbete kultursjefen i Norge. Han har et hjerte som banker for de ytre bydelene. Han Lasse var naturligvis til stede på møte da ideen om tiltaket sammen i friluft ble lansert. Og jeg husker at han betegnet det som et vekkelsesmøte. Dette som alle som skulle si noe startet med å røyse seg og si «Jeg er oppvokst i Steinbogen, jeg er oppvokst på Hessa, eller jeg er oppvokst på Hessa».
Harald Grytten trenger jo for oss ålsundere ingen nærmere presentasjon. Han er Aspegutt og blir selve limen i vår stolthet over det å være fra Ålesund. Og Harald skal ikke si noe i dag hvis ikke han er veldig trengt for det da. Han skal bare være her en stund før han skal inn i byen, fordi det er viktig for oss. Han skal kanskje for en gang skyld være uten forpliktelser. Bare gjest. Og Svein Klokk, Skarbevika sin bydelshistoriker, har representert selve erkeskarbevikingen. Han har en historiekunnskap om bydelene som ingen andre har, og midler med en entusiasme og hjertevarme, som gjør at hver gang du treffer han, Svein, så blir du litt gladere i plassen der du kommer fra. Han har vært med å skrive bøker om Skarbevika, og på mitt initiativ har jeg fått tillatelse til å markedsføre noen av de bøkene. Jeg har dem jo opp hit, og dere kan skrive dere på en liste hvis dere ønsker, og betale senere. Her ute så stoler vi på henne. Han Børre Thorsen, skjerva gutt, den siste av alle av dukerne, er leder av prosjektet Sammen i friluft. Og i Sammen i friluft sine statutter så står det, sitat, Sammen i friluft er et frivillig friluftsprosjekt under Skarbevik idrettsforening. Prosjektet er et paraplytiltak som skal organisere og tilrettelegge for aktiviteter og tiltak om og i naturen og i bydelen Nessa, Skarbevik og Aspøy. For å øke bruken og heve attraksjon i bydelene ønsker vi å bidra til best universell utforming av de grønne områdene. Sitat slutt. Takk for pågangsmot og arbeidskapasiteten til Børre og evnen hans til å få folk engasjert i prosjektet har Sammen i friluft blitt en ubetinget suksess med ferdigstilling av stadig nye tiltak på rekordtid. Hele området på Tuneset er et bevis på det. Som dere skjønner er alle avdukerne fra ytre bydel, med andre ord, det snakker om rent blod. Benkene som vi har satt opp skal få navn etter avdukerne. Det er ikke tull. Derfor skal den ytterste benken for alltid etter Klokkbenken. Benken er på stupet der nede skal for alltid hete Torsebenken. Toppbenkene skal hete Grytenbenken og Husebenken. Og hvis dere ikke tror det, kommer Skarbevik ungdomsskole til å lage skilt der dette står på hver av benkene, så dere slipper ikke unna, gutta. Til slutt så skal vi bare kjapt takke han Børre Thorsen for tålmodighet og velvilje når vi har ringt og maset på han. Takk til Sammen i friluft som gjennom sponsorene sine har finansiert tiltaket. Grunneierne som har latt oss få lov til å sette opp varde og benker. Han Svein Klokk for entusiasme og for konsultasjon om hva som skulle stå på toppstein. Der vi holdt på å drite oss ut og skrive fila. Skarbevik ungdomsskole for skilta som de enda ikke har laget, men som de skal lage. Hans Petter Sandset og Toril for merking av de tre stiene oppgitt. Kompisene til han Bjørn, en av de her, for at de hjalp han med å få opp benkene. Vi takker Sunnmørsposten av Bjørn Halvorsen for god dekning. Takk også til deg som hesser musikken og Ann Halstein Stenes som skal spille trekspill. Og ikke minst, takk til alle dere som gjennom hele prosessen har uttrykt begeistring for det vi har holdt på med her oppe. Det har vært en viktig motivasjonsfaktor. Vær så god og avduk. Har du knivene? Det går ut her. Vad gör man då? Om du lägger det över.
Det er et av de få prosjektene, eller det eneste prosjektet, hvor jeg kunne satt hjemme på terrassen min på Aspøya, og sett med kikkert hvor jeg har jobbet i. Fantastisk. For meg er det et monument på viljekraft. Stein nevnte muskelkraft og god rygg. Men det er like mye viljestyrke mentalt og psykisk. Her er ikke kortet inn en centimeter. Hadde vært jeg, så hadde jeg sikkert Harry Potter så stor. Ja. Og det vitner om at det er et mål som skal nås, og det målet, det blir oppnådd. Hvis dere ser på selve muringa, så er det her stein i et nøtteskall. Det er presisjon, det er nøyaktighet, og det skal ikke være noe tull. Ja. Men det er også et symbol på frivilligheten. Det symboliserer skaperkraften, initiativet og ønsket om å vele og bidra i et langsiktig prosjekt og et tungt prosjekt uten noen tanke for belønning. Hvor belønningen står her i dag, kunne se at kanskje nesten 200 mennesker er oppe for å se avduking. Men det er folkevarde også. Det er hverdagsmennesket sin varde. I tråd med intensjonene i Sammen i friluft, så skal det være ting være lett tilgjengelig. Vi skal ha dere ut i disse 30 minuttene, som er så viktig for helsa vår. Litt en folkehelsevarde. Tusen hjertelig takk, Stein og Bjørn. Dere har tilført ytre bydeler et, ikke bare en vadde, men et monument. Tusen takk. Skadbevik, og den dro det opp hit med hester. Det var en liten førselskute, men den var jo stor nok. Men når det kom et stykke opp i vikene, så nekta hestene å gå. Og da måtte det sage av med håndsag i to. Og så dro hestene hver sin del en stund til, og så nekta de. Og så dro det sagene hver del enda en gang, så det var fire deler som kom opp hit. De satt dem mot hverandre og fylte med alt mulig. Det var på 30-tallet. Og i 1945 så var de enige om å bygge et fredsbål og brenne det her, men det ble for kort tid. Så det ble brent her i 1946, sankthansaften. Og det bestod av kasse og tønne og en masse ammunisjonskasse som var frigitt fra Tuneset. De kassene ble tatt opp en løypestreng som ble spent opp ned til Meskaret. Men det var litt av en jobb. Så det var brent her i 1946. Og den gjengen som var gått opp, det var skodde den dagen, de satt rundt her, så ingenting annet enn bålet, og ingen andre så bålet. Det var det.